Vi læser fra kapitel 5 i Lukas fra vers 27 til 39. Det vil si resten av kapitlet som vi leste i går. Tolleren Levi. Deretter gikk han ut, og han så en toller som hette Levi sitte på tollboden. Han sa til han, følg meg. Og han forlot alt og sto opp og følte han. Levi gjorde seg et stort gjestebud for han hjemme i sitt hus. Og det var en stor mengde tollere og andre som lå til bords med de. Fariserene og deres skriftlærde knurret da mot disiplene hans og sa, hvorfor eter og drikker dere sammen med tollere og syndere? Men Jesus svarte seg til de, det er ikke de friske som trenger lege, men de som har vondt. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere til omvendelse. Da Jesus taler om faste, de sa til han, Johannes disipler faster og holder bønner. Det samme gjør fariserenes disipler, men disiplene dine eder og drikker. Jesus sier til dem, kan dere vel få brudsvennene til å feste faste så lenge brudgommen er hos dem? Men de dager skal komme da brudgommen blir tatt fra dem, da skal de faste og de dagene. Han sa også til en lignelse til dem, ingen river en lapp av et nytt klesplagg og setter det på et gammelt, eller river han av det nye i stykker, og lappen av det nye passer ikke til det gamle. Og ingen fyller nye vin i gamle skinnsekker, for da vil den nye vinen sprenge sekkene, og vinen renner ut, og sekkene blir ødelagt. Men en ny vin skal fylles i nye skinnsekker. Og ingen som har drukket gammel vin har lyst på ny. Han sier, den gamle er god. Amen.